Så hvis det noen som har tatt feil eller som har observert en noen piggskobæk, så er det vennlig å legge dem og... Det er full kontroll, det ringes. Vi kan få en slutstid kanskje underkant av lang 30, hvis det drar seg. Det spurte oppgjør her, Vonsøle Bronsen. Her blir det kamp om de resterende medaljene. Forløpig så er det skatte på. Gjerne Dalen. Ikke medaljen på det. Dem. Det er liksom full kontroll. Ta gullet. Skal vi se bak her. Hvem blir det? Blir Skattebo? Ja, det skjer Skattebo og Finne. Foran Finne og Vidde må ta til takke med fjerdeplassen. Så har vi Søyland Dale fra Skjold. Som går her. Søyland Dale, her har vi litt av fotografen her. Femteplass. Maria Vågan har bare 50 meter igjen av oppløpet, så det er stemme. Finner igjen dem på 50 meter. Vi går der. 400 meter hekk for menn i 23. Da er det medaljer av eneste deltaker. 3 meter lignende i 23-15 meter. Nummer 3 og bronsemedalje, Caroline Finne fra Gular med 4.38.74. Nummer 2 og sølvmedalje, Caroline Egeland Skattebo fra Tyrving med 4.38.26. Og ny norsk mester for kvinner U23 på 1500 meter med tida 4.27.33 fra Vidar, Ingeborg Løvnes.